Skal beregne hvordan vil 2011 skattekostnad, utsatt skatt og betalbar skatt bli nå. Det er en ganske lærerik oppgave, for det her viser jo hvordan dette med skattemessig underskudd til framføring kommer inn da. Vi må gjøre en ny beregning, altså 2011 da. Da har vi et resultat for skatt på 550 000. Vi har en forventet skatt på 154, akkurat som skattekostnad da. Som i lenger oppe, altså den blir forventet skatt blir jo samme, og resultat for skatt er det samme, og da blir også forventet skattekostnaden samme. Permanente forskjeller var på det tidspunktet 80 000, ja. Effekten av det blir jo 80 ganger 0,28, som da er 22.400. Hva med bom i fjor da? Ja, det står her da, utferdig forutsetningene, som tidligere, med unntak av skatteoppgjøret betalt skatt for 2010, så jeg følger det ble null etter dette alternativet. Da hadde vi et underskudd, sant? Og da ble jo bom i fjor null. For vi har ikke avsatt noe, det ble heller ingen skatt, for å si det sånn. Så da ble bommen i fjor null, og da får vi en skattekostnad på 176.400. Så skal vi beregne betalbar skatt. Så, det her vises det da, hvordan dette med underskudd til framføring slår inn. Vi har et resultat for skatt på 550 000. Vi har en permanent forskjell på 80 000. Og så hadde vi fra tidligere en reduksjon. Nei, en påplussning for mildere forskjeller på 39.600. Det har vi før beregnet tidligere, basert på en IB på, altså bare for å gjenta den der da, vi har jo beregnet tidligere, det er lik IB minus UB. IB var 100.000, sånn, UB var 60... 6400 beregnet. Endringen er jo den minus den er lik pluss 39.600, som viser deg. Og da tror vi, ja men ok, da må den betalbare skatten, tror vi i utgangspunktet da, må beregne seg 669.600. Men så er jo poenget at da kan vi trekke fra skattemessig underskudd til framføring. Skatt til smutf til framføring. Annet for kort sist da. Da kan vi trekke fra de 570.000. Og da får vi grunnlag betalbar skatt på 99.600. Og en betalbar skatt på kun 27.88. Grunnlag betalbar og betalbar skatt. BS, eller ikke betalbar skatt, er 27.888. Da har vi vel egentlig svart på spørsmålet, men vi kan ta med også her S3 da. Det gjør jo at S3, årets skattekostnad, på 176.400, skattekostnad består jo egentlig av tre element. Betalbar, beregnet der nede, til 27.888. Endring utsatt skatt, den setter jeg åpent. Bom i fjor er null, sant? For det kunne vi ikke ha her i og med at det var et underskudd til framføring i fjor. Hadde ikke avsatt noe i skatt, og det ble ingen bom i fjor. Kanskje bomme på null, for å si det sånn. Og da får vi at her må det ha vært en endring i utsatt skatt på 148.512.
Og det får vi ved å se på IB-en var jo at vi hadde en utsatt skattefordel. Skal vi se hvordan skal vi ta det her da? Ja, vi hadde en altså hvis vi ser i balansen da, kan ta på T-konto, så hadde vi en utsatt skatt, hadde en utsatt skattefordel vi beregnet i stad på 131,6 eller 131,600. Det var IB-en fra i fjor. Så vet vi at i UB så skal vi ha, hva skal vi ha i UB da? Jo, vi beregnet den her i stad til 60.000. Nei. UB-en skulle være 16.912, ja, altså 60.400 ganger 28%. Vi skal opp i 16.912. Og hvis vi skal gå fra debet 131.600 til en kredit på 16.912, vel, da må vi kreditere her med 148.512 og debitere resultatregnskapet. Endring utsatt skatt. Endring utsatt skatt på 148.512. Altså, så det går fra en IB i spørsmål C til en UB på 16.912, som jo var de 6400 som vi brukte der borte, ganger med 28%, som er 16.912. Ja. Løsningen blir der lagt ut i fronter i pausa nå. Det var det. Da var en liten repetisjon. Vi har i hvert fall vært innom S1, S2 og S3. Dette var en oppgave på 75 minutter. Nå brukte vi en klokketime cirka på å gå hjemme, men relativt grundig. Men akkurat oppgaven der var det egentlig rimelig tid på, kanskje. Men det var en vanskelig oppgave som mange nok sleit med. Men dere ser at hvis vi bruker S1, S2, S3, det er det som er mitt poeng, så kommer dere langt. Da skal vi over på noe helt annet. Da skal vi over på det som vi kaller for regnskapsføring av inntekt. Skal vi se. Jeg har lagt ut et eget notat på det i PowerPoint. Nå får dere litt sånn PowerPoint fremover her. Det som er sagt til, i informasjonsnotatet til eksamen her, så er det jo at det som gjelder god regnskapsskikk, det er regnskapsskikkene NRS, og det er også en del av disse foreløpige regnskapsstandardene. Men så står det også at man også må kjenne til den veiledningen her, som heter NRS veiledning i regnskapsføring av inntekt. Altså i tillegg til NRS, i tillegg til en del utvalgte NRS-F, så må dere kunne den veiledningen her. Det står i notatet. Som vi sa til dere forrige time, når vi har gått gjennom alle så her noen standarder, så skal vi sette oss ned og så blå gjennom alle standardene. Blås gjennom hvilke vi har vært inne på, hvilke vi ikke, som ikke ser relevante for dere. Det er det er en god del det også. Så vi skal gå gjennom det, og samsvare med den der informasjonsnotatet, så skal vi gå gjennom den som er viktig. Vi har vært innom den, men vi har ikke hatt et samlet oversikt. Det skal vi ta etterpå at vi har vært gjennom den. Men vi må altså innom den her, NRS V, veiledning heter det, inntektsføring. Jeg trodde jeg hadde notert hvor det stod. Her har vi den starter, ganske mange sider da. Den starter på side 1509.
Og 1509, side 1509 og side 1510 er viktig. For der ser dere innholdsfortegnelsen i denne her. Der ser dere innholdsfortegnelsen. Så hvis det skulle bli noen spørsmål knyttet til det her, så er det ikke vits å begynne å lese hele standarden eller veiledningen, men da gjelder det å finne den relevante delen av, av veiledningen. Og da kan det lønne seg å lete i innholdsfortegnelsen. Først så ser dere at punkt 1, der har man en bakgrunn og sånn, og så diskuterer man og så finner man i punkt 2 så diskuterer man dette med opptjening, og i punkt 3 dette med måling, og så ser dere at og så videre bytte, ja, det er ikke så viktig, ja. Og så har du 5 salgsavtaler med flere element, og så i punkt 7 så kommer det en rekke eksempel på innregning og måling. Det kommer en rekke eksempel i notatet. Vi skal gå gjennom notatet til beste evne. Og så har jeg her også da prøvd å integrert en del eksamensoppgaver som er gitt knyttet til emnet underveis her. Tar det liksom flettet inn. Henvisningen her, det er da til kapittel 33.2 i Hundeide, Pedersen, Schwenke og Haugen. I den læreboka, der står det en del om det. Men vi skal prøve å gå igjennom det notatet. Vi kan ta det etterpå. Hvis det var noe som var uklart i oppgaven. Forrige oppgave. Vel, jeg skal på punkt 2.1 så står det litt om, det her har vi vært innom før, på hvilket, altså når det gjelder transaksjon og opptjening, så er spørsmålet på hvilket tidspunkt et salg skal regnskapsføres. Det har vi snakket om før. Det er at det er overgang av risikokontroll som når det i all hovedsak har skjedd, så er det korrekte tidspunktet for regnskapsføring. Risiko, vil si risiko for gevinst og tapspotensial, det vil si hvis den er noe glassbollen ramler i gulvet, hvem er det da som taper? Det er den som er eieren av gjenstand, den som har det en eller annen problem ved at noe er knust, for eksempel. Kontroll, det omfatter beslutningsmyndighet og råderett, det vil si at du også da kan selge den videre. Det er du som besitter den, og kan da eventuelt selge videre. Har du kjøpt en gjenstand fra A, og du er person B, og selger den videre til C, så vil det si at da har du kjøpt den fra B, du besitter den, og er da også i stand til å råde over den, og selge den til person C. For tjenester, så er transaksjonstidspunktet det tidspunktet hvor selger har etablert en rett til vederlag. Rett til vederlag forutsetter som hovedregel at det er levert en ytelse. Transaksjonstidspunktet sammenfaller i så fall med tidspunktet for opptjening og inntekt resultatføres fortløpende i takt med levering av, skal det stå, tjenesten. Eksempel på dette er en serviceavtale som vi kan se på lenge bak. Transaksjonstidspunktet er ofte felles med salg, men inntekt av opptjenes og resultatføres løpende. Kia-biler, vi skal komme tilbake til dette her mer utførlig eksempel, men Kia-biler har ikke de 7 års garanti, er det sånn service, mener jeg? 7 års service, gratis service i 7 år, ganske mye det. Hvis vi nå for ordens skyld sier at en sånn service tar litt i da, koster en dealbil det her, koster 10.000 altså 70.000 til sammen i 10 år. Årlig servicekostnad 10.000. Og så betaler du 500.000 for en bil. Så skader egentlig dem. Bare tenk logisk, vi kan ta detaljene på etterpå. Men det vil jo da si at Kia egentlig bør dekomponere. Og så på en måte skille ut den servicedelen. Og så sier at selve bilen koster 34, og servicen koster 70. Er du ikke med på det? Og så skal de da egentlig inntektsføre 10.000 i de 7 neste årene. Av det bilsalget på 500, skal de kun ta med 430 som bilsalg, og de resterende 70 skal de inntektsføre når de utfører servicetjenesten i de neste 7 årene. Skjønner dere logikken? Vi skal ta detaljer på det, men hvis dere skjønner den der, så er dere et stykke på vei når det gjelder sånne periodisering av tjenester. Tilordning av vederlag.
Altså man må, her snakker vi om å splitte et vedlag da. Du skal vurdere og konkludere. Her er jeg hentet et eksempel fra en eksamensgave. Du skal vurdere og konkludere på resultateffekten for både 2012 og 2013 for følgende forretningstilfeller for PC-butikken. Og timeprisen for egne ansatte er 400, altså inkludert sosiale utgifter, altså arbeidsgiveravgifter og så videre. Jeg prøver å endre tallene, jeg har ikke vært helt vellykket på alle punkter. I 2012 så selger butikken 15 lisenser av Microsoft Office til 2000 per lisens. Kundene betaler kontant, og kundene har rett på 2 timer med gratis support i løpet av de første 360 dagene. Altså året etterpå så skal du få gratis support. PC-butikken betaler 600 for hver lisens og bruker egne ansatte til supporten. Erfaringstall tilsier at hver kunde bruker 1,5 time i support. Du skal forutsette at all support utføres i 2013, skal jeg stå der. Ja. Der har jeg prøver å oppdatere litt, for det er lettere jo med faktiske tall, årstall vi bruker, men det skal egentlig være at all support utføres i 2013, år etterpå. Hvor mye kostnad har selskapet per maskin? Eller per lisens de selger her? Hvor mye tjener de på salg av en lisens? Ja. De har en salgspris på, altså, de selger en lisens for 2000 inkludert service. Sant? De får inn salgspris. Så betaler de til Bill Gates, altså varekost 600 per stykk. Så tror de at dette er god butikk, men de må i tillegg da utføre brukerstøtte eller support på hvor mye? 1,5 time, altså support 1,5 time gange 400 som er 600, og da tjener de ikke 1400, men de tjener bare 800 per lisens. Ser dere det? Det var ikke 400, det var time per det ansatt kostet per time. Sant? Lønn inkludert alt for en ansatt. Når man bruker 1,5 time, så blir det 600. Ok, løsning. Altså, vi er jo egentlig inne på løsninger, men hvordan skal vi periodisere det her da? Oppgaver omhandler det vi kaller sammensatt salg. Salg av Office-pakker og support er uavhengige leveranser og bør vurderes hver for seg. Resultatføring av inntekt, punkt 2.1 og 2.2. Hvor mye support kundene vil bruke er usikkert, og derfor bør beste estimat ut fra erfaringstall benyttes, det vil si 600 per stykk. Oppgaver oppgir ikke hva som er markedspris for hver av leveransene, så splitten må gjøres ut fra kost. Altså det vi gjør her er å fordele salget på 2000 og si at halvparten av det er lisens, halvparten av det er support. Fordi at kostnaden for de to er lik. Det framkommer bedre her nå, på oppstillingen her. Vi solgte hver til sammen 15 lisenser, ja. Og det vi gjør da, er at vi splitter salget i to. Altså, her er selve lisensene, og her er brukerstøtta, eller supporten. Vi splitter dem i to, og vi splitter dem ut fra kost. Altså, egentlig så skulle vi da fordelt etter markedspris. Markedspris for lisenser, markedspris for support, det har vi ingen informasjon om. Og da fordeler vi salget i samsvar med kosten, altså halvparten på hvert av de to årene. I første året så tjener vi da kun på lisensene, 15 000. Lisensene koster 15 ganger 600, 9000, og vi har et gevinst der på 6000. Året etterpå så har vi også salgsinntekt, men da er salgsinntekt og support. Den kostnaden vi har knyttet til supporten består da av lønn til supportansatte, nemlig 600 per stykk, gange 15, 9000.
Det samme har vi tjent 6000. Men kundene har jo betalt oss 30000 i år. Det står ikke, det er noe om hva skjer i balansen da? Jo, du har jo egentlig en avsetning for uopptjent inntekt på 15000. Du må ha det i balansen. Skal vi ta det her på vår kjære T-konto? For da kommer egentlig dette med uopptjent inntekt ganske klart fram. Nei, jeg tok inntekten der også, for jeg sa at en bilen var kjøpt for 500000. Og så da tenkte jeg egentlig, ja, for da tenkte jeg 70000 var på en måte markedsverdien av servicen, altså det du måtte betale for servicen. Nei, du skal ta markedsprisen. Men det er markedsprisen du tar på Kia også. Vi kan godt ta Kia-eksempelet først da. Ja, vi tar begge to, for det her er litt viktig å få forståelse for. Da må vi ha ren tavle der, tror jeg. Skal vi se. Deget. Ja, var det bare farga? Nei, det var kvitt, ja. Da. Skal vi ta Kia-eksemplet først? Du kjøper. Det her er ikke som Kia. Det her heter sånn produktplassering, altså. Bare skal ikke bli anklaget for det. Du kjøper en Kia. For at de er litt kjent for denne servicen sin, gratis service i 7 år, sant? For 500, men så sier du at servicedelen, altså da tenker jeg salgsverdien, du måtte betale 10000 i året for en sånn service. Altså slik at verdien for det er 70000 for den servicen. Minus service på 10 ganger 7 er 70000, det vil si selve bilen, er verdt 500000. Eller, har en verdi på 430000. Tenk dere nå at Kia koster den servicen 6000. De tjener 4000 på den, hver gang. Altså da markedsverdien er 10000, sant? Så tenker vi oss at den koster 6000. At de må bruke egen ansatte, deler og sånn, for 6000. De tjener 4000 på en service. Ok? Men så skjer jo det. At Kia fakturere, du får en faktura, sant? Der står det salg, der står det 500000 i salgsum. Ja, det her er glimrende. Det går jo, kunden betaler, sant? Går 500000 inn i banken. Men poenget er at du må utsette, altså i år da, så må du gjøre følgende: avsetning uopptjent, inntekt på 70000. Det er en gjeld du har, fordi at du har fått betalt av de 500, så har du fått betalt 70000, som du ikke har levert enda. Det er posteringen. Og da blir korrekte bilsalget ditt 430000. Fordi at du har 70000 som du ikke har levert enda. Ja, og så sier, og hva skjer så i 2000 og år etterpå da, dette her i år. Og så i neste år, hva skjer da? Jo, du må gjennomføre service på 10000. Altså du gjennomfører servicen. Nå tar vi med rødt, det er år etterpå. Da gjennomfører du servicen. Da får du en serviceinntekt på 10, og da har du gjort det opp for den 10 av 70000. Så tok jeg med eksempel i, bare som eksempel at, ok, det her medfører en lønnskostnad, lønn og service, eller kostnad i hvert fall på 6000, og det må du betale ut av banken din til den ansatte. Og da ser du at du tjener 4000 i år etterpå på servicen. Og sånn held det på, neste år tapper du ytterligere 10000, og i 6 år til så må du altså da ta tummen her
og ha kostnader på den. Men poenget er at du utsetter de 70 000. Så det var dem. Så var det så her nå, lisensene her da. Hva skjer her? Jo, da har vi, vi selger altså 15 lisenser av 2000. Vi har en salgsinntekt på, skal vi support her, tror vi. Ja, her kommer alt i år da. Først i år, og så rødt neste år. Her betaler du, du har registrert salg på 30 000. Kunden betaler 30 000. Så bruker du kostnadene til å fordele, så sier du at av de 30 000, så er 15 000. Du kan godt kalle det her noe lisenssalg. Så er 15 000 ting vi ikke har levert enda. Og da vet du, det vil si at da står vi igjen med et salg i år på 15 000. Og på de lisens der, så har du lisensinntekter, kan du si. For å gjøre det litt forståelig, da. Så står det her regninger fra BG, fra Bill Gates, Microsoft, sant? De kommer med regning på 600 per lisens. Det vil si at du må inn i banken og ta ut 9000 og betale han 9000. Da har du tjent i år 6000. Som det står der. Og du har en uopptjent inntekt på 6000. Hva skjer året etterpå? Jo, da vet du at all den, altså ved utgangen, hvor mye lisens for, supportforpliktelse har du ved utgangen av året? Av neste år. Altså du selger, la oss si, det med hvitt her, er 2013. Og da solgte vi alt det her, og nå er supportåret oransje, eller hva er det for noe? Orange eller oransje, jeg tror det er valgfritt hvordan man skriver det. 2014. Mitt spørsmål er, hvis vi solgte det seg i 2013, og skal gjennomføre supporten i 2014, og de har bare ett års garanti, så all supporten, de er 360 dager, de kan ha gratis support. Det vil si at ved utgangen av 2014, hvor mye support skylder vi? Ingenting. Vi skylder ingenting, for all supporten må da være utført. Den kan ikke komme 1. januar 2015 og si at jeg lurer på. Nei, du hadde 360 dager, den har det gått, for vi solgte til det i 2013. Ok, det gjør at du da ikke skylder lenger. Den skal i null. Motposten der blir salg av support med 15. Er det hele sannheten? Nei, og så vet du også at du får lønnskostnad på den supporten på 9000, og det går ut av bank. Da har du i sum tjent 12000. 6000 første året, og 6000 andre året. Dessuten så ser du at du står igjen med nettopp det beløpet i banken, 12000. Men det er periodiseringen som er viktig. Ja, avsetning. Ja, kandidater som hevder at dette er et spørsmål om størrelsen på avsetning etter sammenstillingsprinsippet vil også få uttelling. Beste estimat på supporten er det som statistisk blir utført, og ikke det som det kunden har krav på. Resultatet blir 12000, avsetning for support blir 9000. Ja, altså... Man kan i noen tilfeller kunne avsette for altså inntekt for alt sammen, kunne avsette for kostnaden. Dette, det som står i punktet her, det skal vi komme tilbake til. For små bedrifter kan gjøre dette litt enklere. De kan faktisk kunne avsette for forventet påløp til kostnader. Og i så fall så vil de da få et bedre resultat i år enn i fjor. Altså de bare avsetter. Føre hele inntekten, og så avsetter de kun kostnader. Men jeg skal vente litt med den, for dette her er hovedregelen. Men små foretak har en mulighet til å gjøre litt enklere. Salg av varer. Det var oppgave vi selv laget for mange år siden. Her burde vi kanskje ha oppdatert
årstallene, men det har ikke gjort da. Men vi tenker oss at selskapet Maritime Møbler, det verste er at det er et selskap som heter det. Men jeg tror ikke jeg gjorde det på et tidspunkt til å lage oppgave. Det ligger på Bodsøya. Det med produksjon og salg av møbler til fartøy, både til eget lager, for blant annet for salg blant annet til ferger og etter bestilling til skipsverft. Ved avleggelsen av årsregnskap for 2010 kommer det over følgende forhold. Et parti med stoler ble sendt og fakturert til en kunde for 150. Se bort fra moms. Stolene hadde en anskaffelseskost på 115, det vil si at de tjener 35 per stol. Maritime møbler skulle levere møblene ferdig montert, og montering skulle finne sted hos kunder i romhjula. Og lønnskostnaden for monteringsarbeid er anslått til 8, og dermed så tjener vi ikke 15, men vi tjener bare 35, men vi tjener 35 minus 8, 27 per stol. Grunnet sykdom da, så ble stolene først montert i begynnelsen av januar 2011, og stod derfor umontert hos kunden 31. desember 2010. Og så tenker vi oss at stolene står inne på ferga, sant? Vi har flyttet dem dit for å montere, og så han kanskje han setter dem fra seg der lille julaften, ja, bestemt fakturert en kunde 23. desember, da står de hos dem, og så skulle han der nå ansatte innom i romhjula og montere dem, og så ble han syk. Stolene da solgt? Eller de fortsatt maritime møbler sine eiendom? Forklare hvordan disse forholdene seg påvirker, det foreløpige resultatet, ser bort fra skatt. Skatten er ikke viktig, det er viktig å tenke rett. De levert, eller er de ikke levert? Går det an å sitte på disse stolene? Nei, det står sannsynligvis i noen pappesker, sant? I flatpakka, IKEA-pakka, eller noe sånt. Ja, hvor kan vi søke hen da? Jo, vi kan søke den inntektsføringsveiledningen. Det sentrale her, det er å diskutere tilfellet i forhold til overgang av risikokontroll. Og det er punkt 2.1. På side 15.10. Der står det litt om transaksjon og opptjening. For å finne en løsning på dette kan man for eksempel stille seg spørsmålet. Dersom møblene brant opp der de sto nyttårsaften, hvem ville da lide et tap? Maritime møbler eller MRF, for å si det sånn, eller Fjord 1. I og med at avtalen var at møblene skulle leveres ferdig montert, er det naturlig å anta at det fortsatt var under maritime møblers risiko. I så fall skulle faktureringen tilbakeført og møblene bokført som lager til anskaffelseskost. Dette vil redusere resultatet med 150 minus 15. Faktureringstidspunktet er i så fall feil. Poenget er at fakturering først burde finne sted når risikokontrollen over varene var overført fra MMM til kunden når møblene var ferdig montert. Men man må tenke litt på den brandtesten, altså hvem lider et tap dersom det brenner. Det er jo egentlig litt uavklart her da. For det er ikke godt noe sånn konkret avtale om det, for at alle regner jo med at dette her skulle bli montert i romhjula, sant? NRS bruker begrepet i hovedsak og sier videre med kontroll menes beslutningsmyndighet og råderett. Dette tar det også for at overgang ikke har funnet sted, for du kan ikke sitte på seg stolen, du har jo råderett, altså du kan ikke bruke den. Litt av problemet i forhold til overgang og risikokontroll er at møblene sto hos kunden. Var det gjort noen avtale? Hvem som hadde ansvar for møblene? Noen kandidater vil på grunnlag av dette ta det standpunkt at møblene var kundens og fakturering i 2011 i orden, men da måtte i tilfelle gjøres en avsetning. Skal fakturering i 2000 og møblene var kunden, sånn. Fakturering, da må det være fakturering i 2010, men da måtte i tilfelle gjøres en avsetning for monteringskostnaden for å samsvare med sammenstillingsprinsippet. Ja, hva tror du var mine... Hadde dette her vært noe stort problem i praksis? Jeg tror ikke det på en måte en pragmatisk løsning her ville være. Ja, men så send noen karen og monter dem 2. januar da. Sånn? Og så inntektsfører vi i 2010. Er du ikke med på den samtgangen? Ville det være en naturlig sånn, shit, da, i og med at den var syk, hva rolle spiller da? Men ok, hvis man tenker på den måten, så bør man da egentlig gjøre i hvert fall en avsetning på det koster å montere stoler. Altså, for egentlig så tjener jo vi tjener jo ikke 150
minus 115 som er varekost. Vi må også trekke fra 8. Så vi tjener ikke 35, men vi tjener bare 27. Så hvis vi først da skulle inntektsføre i det året, måtte vi også gjøre en avsetning for den lønnskostnaden. For Hans, han bruker jo tid på dette her i januar, som egentlig skulle vært i desember, men på grunn av at han var syk, så skjedde ikke det i desember. Altså, jeg tror i praksis så ville man kanskje bare... Ja, rett og slett, ok, da vi lar dem stå der, og, men egentlig, altså, vi kjører stolene som solgt i 2010, og så tar vi en avsetning for monteringskostnaden, som da kommer som lønn i januar 2011, og så gjør vi på den måten der. Det tror vi vil gjøre i praksis. Men egentlig skal man da ta en brandtest. Hvem har for de er jo ikke ferdig, helt ferdig levert denne, en brandtest. Hvem vil ha et problem dersom det her... dersom det brinner. Så egentlig så burde man da ta en telefon. Ja, du fikk ikke montert så her, men kan vi gjøre en avtale om at hvis det brinner noen nyttårsaften, så er det dere som har problemet. Jeg har vært borte i tilfellet faktisk på julepekkeren en gang, der det ble de varer som sto på julepekkeren sin eiendom, men var egentlig solgt, for kunden kunne ikke motta det, for den hadde ikke plass på lagerenda. Ville gjerne utsette leveringen til en uke eller to. Og da fikk vi en erklæring fra den kunden om at det var kundens eiendom, slik at julepekkeren kunne anse den varen som solgt. For de sto der på kundens regning og risiko. Hvis det brant julepekkeren, så ville de miste varen sine. Ja, hvis det er kundens ønske. Her var det jo ikke kundens ønske, men bare sånn parallelt da. Ja. Men du bør da egentlig, i hvert fall PricewaterhouseCoopers var stengt på at da skulle ha det skriftlig fra kunden, at det var deres ønske. Ja. Mens her så er det jo egentlig en feil hos oss, eller ikke feil, men en sykdom hos oss da, som har forårsaket det. Så egentlig så bør du ta den der brandtesten. Men jeg tror nok, altså det viktigste her var på en måte ikke konklusjonen, men diskusjonen. Men jeg tror egentlig at du burde... Jeg tror ikke i flest tilfeller så ville du kanskje inntektsføre, men strengt tatt så burde du da ha en avtale om at ok, møblene er hos dere, og hvis det brinner hos dere, så er det dere som taper. Det er jo naturlig i og med at, du kan si, i og med at møblene er fysisk hos MRF eller hva det er, eller kunden, så er det jo på en måte kunden som har ansvaret og bør også ha det i sin forsikringsdekning. Det vil de sikkert også få da. Altså hvis det skulle brinne hos kunden her, så vil jo helst ikke kunden si at ok, det står noen stoler her som ikke var montert, også vil de helst ikke få dekning for det i forsikringsoppgjøret. Så det er mange gode grunner til å si at det her kan inntektsføres i 2010, men bør på en måte diskuteres. Så har du dette med returrett. Det var noen av dere som spurte litt om oppgaven til neste gang. Og her har vi dette med returrett da, og hvordan vi håndterer det. Og det som er viktig her, på en oppgave her, det er at du har ikke statistikk. Altså du har ikke statistikk med hensyn til returrett. Til hvem som returnerer, hvor ofte det returneres. Klærengo har nettopp da åpnet en internettbutikk. Selskapets vårjakka selges for 650 inkludert MVA, med betaling per kredittkort ved bestilling. For å få fart i salget har man utvidet tiden for angrefrist at kundene ikke skal betale frakt. Angrefrist etter lova på 14 dager har butikken utvidet til 60 dager. Klær en gro har den oppgave her har vi hatt, har vi ikke? I forbindelse med varelager, sant? Ja. Men bare derfor tar jeg den relativt kjapt, bare for å illustrere dette med returrett. Vi har hatt den tidligere, men den er i notatet mitt, så jeg tar den med. Angrefrist etter lova på 14 dager er butikken utvidet til 60, og Klær en gro har en avtale med posten om frakt på norske kroner 60 per jakke. Altså poenget er jo at du har dette med en returrett på 60 dager, 2 måneder. Klær en gro må da vurdere når transaksjonstidspunktet finner sted, eller transaksjonen finner sted, og punkt 7.4 i NRS angir at det foreligger usikkerhet om varen. Når det foreligger usikkerhet, vil transaksjonstidspunktet være når returperioden er ute. Altså man egentlig venter til
til den er ute. Klær en gro har ikke erfaring og kan dermed ikke estimere returer på pålitelig måte. Og posteringene knyttet til salget blir som vist her da. Dette har vi hatt før. Dette her var hentet fra en løsning vi fikk den gangen. At ved utløpet av, altså når kunden da betaler, hvordan blir det her da? Ved bestilling så betaler jo kunden for alle varer 32.500. Men og vi må da splitte det her i momsbiten, utgående moms, for den momsbiten må vi betale da. Men vi kan ikke inntektsføre salget. Det blir da en forskudd kunder. Sånn? Så første transaksjon er ikke kreditsalg, som har vært naturlig, men kreditforskudd kunder. Og så har vi da utløpet av angrefristen. Da kan vi inntektsføre. Da nullstiller vi den, og så kan vi da inntektsføre. Vi har ingen statistikk om å da vente til angrefristenperioden har gått ut med å inntektsføre. Der er akkurat dere har samme løsninger fått tidligere, knyttet når vi, til den gang vi gikk gjennom oppgaven. Og så kommer da returen. Hvor er dem enda? Hos tre. Da kommer returen, ja. Da får vi, må vi jo redusere salget med, det var 10% cirka som var returnert. Da må vi redusere salget med dem returene. Da får vi også en reduksjon i momsen, og vi må betale til sammen 2600 pluss 650 til kundene. Så det går jo ut av bank som en retur. Og så kommer jo vanlige fraktkostnadene, den er jo grei. Og ja, jeg tror vi først har lagerførten, skal vi se, som leverandørgjeld der, ja. Og så frakt, motpostfrakt der. Og så har du da betaling av frakta til slutt, da. Den er jo enkel. Men poenget er også her at du må balanseføre inntil kriteriet for å inntektsføre er oppfylt, når returretten da er gått ut. Hva hvis du hadde statistikk da? Hvis du har statistikk, du regner med at 10% angrer seg, for eksempel, du har statistikk. Vel, da har vi et eksempel på det her. Vi tar den før vi midtimen. I siste del av desember så ble det solgt 10 pakker med bærbare PC-er for 5000 per stykk. Pakka inneholdt i hovedsak skjøvmaskiner og operativsystemet Windows. Kundene betaler kontant, men PC-butikken har gitt kundene åpen returrett i 30 dager. Returretten vil si at kunden fritt kan levere utstyret tilbake og få penger tilbake. Statistikk viser at 1 av 10 kunder benytter seg av returretten, og bruttofortjenesten er 50%. Altså du tjener 2500 er bruttofortjeneste av dem 5000. Oppgaven omhandler vurdering av opptjeningsprinsipp og returrett, og statistikken viser mange som er returnert. Returen blir derfor en hendelse etter årsskiftet, med regnskapsmessig konsekvens. På returnerte PC er ikke risikokontroll overført. Returretten gir dermed at opptjeningsprinsippet ikke er oppfylt for hvert enkelt salg. Det står i den standard resultatføring av inntekt. Slik at det som vi gjør her, det er at vi tar kun på en måte å inntektsføre 9 tideler, for vi vet at det blir, altså et anslag på returrett, at det 1 av 10 returnerer, og da kan vi inntektsføre i henhold til statistikk, altså det som er vanlig. Da inntektsfører vi den andelen som vanlig, 9 tideler i år, og så utsetter vi inntektsføringen den siste tideren når returfristen har gått ut. Så da blir fordelingen som vist her på salget 90% og 10% først når returfristen har gått ut. Og i mellomtiden da, så vil vi ha en forskudd fra kunden, en kortsiktig hjelp 5000. Altså på samme måte som vi gjorde det i sted, eller uopptjent. Her er det ikke snakk om uopptjent inntekt, men det er snakk om et forskudd fra kunde. Det er viktigst at det går under kortsiktig gjeld. Det er nok en del bransjer hvor man har mye returrett, hvor man gjør det på en måte her. Altså fordeler sånn teoretisk, på en teoretisk korrekt måte. Ja, vi skal også se på dette med salg av tjenester og periodisering av det. Revisorer, hvordan periodiserer dem? For eksempel, dem som driver med økonomisk bistand, men jeg tror det passer
direktorat vi ser på etter midtimen. Skal vi se, nå tok vi skatt i midtimen, eller til i dag, og vi har også tenkt å ta en skatteoppgave nå i midtimen for å komme skikkelig inn på det. Jeg har også tatt med her en oppgave som vedrører hendelser etter balansedagen. Ren teorioppgave, men den, vi er ikke kommet så langt at dere egentlig er i stand til å løse den. Men, dere kan jo bare... Her har dere i hvert fall et eksempel på en ren teorioppgave. Da. Men kikk på en oppgave 1 her. Og så tror jeg bare droppe den oppgave 2, men vi skal dekke den inn senere, skal vi se. Så det 4 der. Skal vi se om det var... Ok, se på oppgave 1. Eventuelt også den nederste oppgaven, litt rann, og to der. Og så møtes vi en kvart over 11.